06 er det vel i morgen. Nei, kjører 04, vi skal mange steder. Ellers så kommer vi til å gå tur på det. Hæ? Vi skal prøve... Ja, Pils er det i sesjonen. Så han fikk med det. Nei. Minus 11 og 11 grader. Er det jo mer å tømme hele på en gang? Er det? Kjør! Nå skal vi videre. Silent, en nytt ute pilssted. Har dere noen steder å anbefale oss? For da drar vi dit hvor dere sier. Vi må da 1-6. 1-6. Terningkast har vi. Og du sier 5 der inne, eller? Ja. Ja, fire der inne, for jeg synes det var litt for trangt. Det var ikke noe sitteplass. Nei, altså man må sitte 2 og 2. Ja, så det er ikke bra. Og det er ikke bra for en stor gruppe. Nei, jeg gir meg 4. Ja, vi tar en 4, men det er god øl. Ganske dyr. 4. Poeng 4. Det var varm sjokolade, ja. Så det er sånn pils. Ja, men det er vinterpils. Det vil vi ikke ha. Det er noen råsyn også. Det er kaffe. Er det for kaldt, eller? Det er kaldt. Selv ikke gardistene vil ha. Det er ikke noe gærent med det, altså. Er det godt? Gjerne, den er veldig god. Den er ikke blitt varm. Synes det er kaldt å drikke øl her ute nå, eller? Nei, det er ingen kaldt. Nei, ikke kaldt. Nei. Bestemt ikke. Nei. Det er veldig godt. Ja. Det er bra. Vil du ha denne drink? Sånn er hele øl. Ta forfra, da. Nå er det den som ser. Her har vi her, Oslo Mekaniske Verksted. Tips fra frøken Plosiv. Her er det faktisk alt for kaldt, men det er 10 minus. Det er 11 minus, og storm! Og vind! Nei, det blir faktisk... Vi kunne ikke drikke opp ølet. Da blir det 1. Det blir 1. Vi går herfra. Ja, men da sier den 2, da. Vi gir den 2, da. Det er kose. Inne er det veldig bra. Det er ikke noe som sagt vi kan gjøre. Ja, men tidligere på morgenen så drikker de jo sportsdrikk på veien og sånn, så da må vi få lov til å ta litt kakao på vår ferd, ikke sant? Ja, men altså, dette er en slags vintersport, og da må det kakao til. Ja. Lite koselig med en gang vi kom. Ja. Men her er det, vi koser oss mest. Her gjør vi ikke det? Jo. Det eneste minuset er at vi må stå med det. Ja. Ja. Men det er kanskje på en måte litt varmere. På en måte litt varmere. Men altså, det er veldig lunt og deilig. Selv uten varmelamper. Og så er det veldig koselig. Veldig koselig. Veldig god stemning. Men vil du anbefale dette som et sånt utepils på vinteren? Ja, det vil jeg gjøre. For det er jo liksom, vi prøver å gjøre det hyggeligere ute da, med lys og litt sånne ting. Og så er det jo, har vi jo noen samme sted her, for folk kan stå uten å få masse snøflikker ute. Jeg gir dette stedet her en... Men det hadde fått en 6 hvis det var varmelamper. På vinterstemning så er den veldig høy. Ja. Det er sånn 5, altså 6 på vinterstemning. Hvor mange? Ok, vi må stemme. 4. 4 pluss. 4. Jeg sier bare 4. 4. Men stort potensial da. Stort potensial. Veldig, bare et ekstremt potensial. Mm. Ja. Ja. Og veldig hyggelig han barsjefen. Edvard er nesten verdt å bare dra ut for å se på Edvard.
dere med? Jeg ventet på de der, de hadde en orgie på to år og sånn. Ja, ok. Ok, og nå skal jeg begynne. En peker. Ok. En tønnerøl, to tønnerøl, tre, fire, fem, seks tønnerøl, sju tønnerøl, åtte tønnerøl, ni tomme tønnerøl. En tønnerøl, to tønnerøl, tre, fire, fem, seks tønnerøl, sju tønnerøl, åtte tønnerøl, ni tomme tønnerøl. Gloria Flames, jeg gir dem femmer. Femmer. For hva? Vakre broderier på veggene. Hyggelig sitteplass her. Det er tak, varmelamper, pledd. Få litt minus på snø og is. Man kan sitte en stor gruppe her sånn. Veldig hyggelig. Hyggelig betjening. Utrolig gode cupcakes. Skjarme. Ja, men det er ikke en sekser. Jo, det synes jeg. Det var noe helt spesielt å drikke kava i det portrommet med de graffiti-greiene. Man følte seg litt sånn hipp, da, for å si det sånn. Men rent sånn sosialt så var det en tor, for det var nesten mennesker. Ja, det var veldig, veldig. Nei, vi må nesten legge det sammen da. Så en sekser pluss en tor blir... Ja, en tre. For meg er det tre. Denne bakhånd er 6. 5 pluss. Hvem får du 6? Hvem får du en 6? Her er det party, her er det kult. Altså, vi er kalde, men det er veldig varmt, det er veldig trendy, det er veldig bra. Det er faktisk mye varmere, for det er ikke kalde varmere. Det er bra varmere, det er tak, man kan sitte myke. Det er god varmere. Litt mindre enn på gata, så de første sekundene så har det kjentes litt varmt ut. Men det her er det godt å være. Jeg gir en sekser. Jeg gir en sekser, altså, selv om jeg kunne ønske meg litt mer sånn pittoresk stemning. Ja, men det er altså fortsatt en sekser. Nei, det er fortsatt en sekser. Altså, dette her er vinterutpils, og skulle jeg valgt et sted i kveld hvor jeg skulle tilbake hele kvelden, så er dette stedet. Hallo! 7 tønnerøl, 8 tønnerøl, 10 tønnerøl. Hei! Down, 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 down. I believe in miracles, when it came along. Yes, sex a thing, sex a thing, yeah. I believe in miracles. They came along, yeah, sex a thing.